Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Hjertelig velkommen til Jakt- og fiskebonden. Nå hører du en velklingende trøndersk dialekt fra Trond Gunnar Skillingstad. Til vanlig så jeg kommunikasjonssjef I Statskog. Men I her I sammenhengen så jeg trønderokkens forsvarer og poddsjef. Det betyr, I den sjefstitelen så inngår det egentlig hovedsakelig å få podcasten å gå ned for landing. For det ofte litt vanskelig. Når vi kommer først I varmen, så har vi lyst til å holde på. Men vi prøver... Og gående for landing, I dag har vi med oss en gjest, men aller først så skal jeg introdusere mine faste kompanjonger. Vi snakker blant annet om en livskunstner som spiller bluesgitar langs livets landevei. Han jeg vil faktisk kalle han en kokk og en forfatter, en fluefisker og en utsøkt debattant som regel halvforberedt, men har en lynskarp hjerne og en mitraljøse verbalt. Hjertelig velkommen, kunstnersjel og informasjonssjef I Norges Jeger og Fisk, Espen Farstad. Tusen takk. Og det gjorde Ja, det var timing. Jeg tenkte jeg skulle ta med timing. Ja. Over til den noe mer sindige sliteren, men han et bondsolid oppkomme av teoretisk og praktisk kunnskap. Vi snakker om jegerkongen fra Solør, som har 7 frysere, han har gravemaskin som dunster diesel døgnet rundt, han har selvfølgelig egen lastbærer, han har 3 dieselbiler med pigdekk, eget slakter I stabbur, 4 unger... 2 traktorer. Har du 2? Og 2 traktorer! Vi snakker selvfølgelig om en mann som også har rukket å få med seg en doktorgrad I rypeforvaltning. Hjertelig velkommen, fagsjef I Statskog, og vår egen rypedoktor, Jo Inge Bresjeberget. Hallo. Det var så lite. Hvorfor har verden har du 2 traktorer? Nei, men en skal dra vedmaskinen, og den andre skal kjøre unna vedpaller, for eksempel. Du må ha 2. Ja, men det bare en som kjører de 2. Ja, men jeg har jo en del unger, da. Det jo... Det ikke lov. jo. Jeg går på lufta, nei, Inge. Nei, men på en gard alt lev. Ja, det sant det. Du startet jo egentlig veldig mye tidligere, så sånn sett så det jo godt innenfor. Ja. Men, nå skal jeg også introdusere vår ekspert. Han kom I en tidligere episode inn som et frisk pust fra Norges Jeger og Fisk. Han kunne jo åpne horisonten min ganske betydelig med... Jeg kjente... Markfiske, slugfiske, spinnerfiske. Og da denne personen kom inn, så fikk jeg intenst lyst til å prøve andre typer fiske. Kanskje etter denne episoden, så får jeg intenst lyst til å prøve nye typer fiskebåter. Men hjertelig velkommen tilbake til oss, Sondre Brean. Tusen hjertelig takk. For våre tusenvis av nye lyttere, se noen ord om deg selv. Ja, det kan jeg godt gjøre. Sett bort fra at jeg fiskegal og jobber med fisk, studerer fisk og fiskefisk, så jeg da sportsfiskekonsulent I Norges Jeger- og Fiskforbund. 24 år og kommer fra en bygd som heter Siljan. Det sier vel sitt, tenker jeg. Det gjør det. Og jeg kan se, kjære lyttere, det opp med skien. Riktig. Ja, jeg er imponert nå. Da kan jeg... Nei, du sa det sist, tror jeg. Ja, enn at noen flere vet hvor det Ja. Og litt av bakgrunnen, vi har faktisk hatt en episode med lytterspørsmål fra sportsfiskelinja I Grong. Oi, spennende. Ja, veldig spennende. Og det som ekstra spennende, det at hvis jeg har forstått det rett, så har du også bakgrunn fra den linja. Riktig, der tilbringte jeg noen flotte år med både fiske og gode venner, så det var en kjempeopplevelse altså. Og for de som elsker å fiske, så... det kremen. Ja, jeg kan tenke meg det. Ja, det ikke for sent. Nei, egentlig ikke, men jeg har jo oppfordret Espen til å komme med en del sånn introfiske. Det jo kun introjakt. Ja. Det hadde kanskje egentlig passet meg, og da kunne jeg teste jerkbait og stinger og det meste egentlig. Mm. Men det får ligge der som en oppfordring. Mm. Tar det med. Ja. I dag, det etter inspirasjon fra Espen, I dag skal vi snakke om det jeg kanskje vil kalle
pimping av fiskebåter. Ja, det helt riktig. Du har sett de der rånerne som kjører opp og ned på stripa I Bø I Telemark med sånne ragga volver med revehaler og, og hekken opp, liksom, og laksetrapp I bakruta. Ja, ja. Så nå skal vi over I fiskeverden på dette. Nei, men du, egentlig, bakgrunnen var jo at, altså, det jo... det jo en litt sånn der ja, du får arrestere meg sånn, men det en litt sånn amerikansk trend, tror jeg, så det kanskje derfra det kommer fra, altså høyt spesialiserte båter laget for et moderne fiske på alle mulige måter vi skal sikkert komme I dybden på det her jeg går kanskje ikke I dybden med en båt Nei. Ja. Men ikke sant, det litt sånn spennende for det I ferd med å komme veldig, veldig mye nå, og hva liksom innebærer egentlig dette? Ja. Det dyrt? Hva det vi skal ha med oss? Hva slags båter det? Hvor det du bruker det, og hvorfor? Det har jeg lyst til å høre om. Og spennvinden her sannsynlig stor, for vi snakker om pimping av havfiskebåter til pimping av en kajak. Har vi det spennende nå? Absolutt, absolutt. Ja. Hvordan all veien skal vi angripe problemstillingen her da, folkens? Jeg jo en lyttende sjel, selv om jeg har fått seg. Det gir seg vel selv. Sondre, hva slags båt har du? Ja, hva slags båt har jeg? Jeg har jo en av disse båtene som du sikter til, Espen, som kan se litt ut som en sånn fæl rånebil fra Bøsgater, bare I båtversjon. Da. Ja. Og som du sa, nå jo på en måte markedet kommet såpass langt at du får faktisk båter som laget til fiske, og gjerne spesielle type fiske. Så jeg har en, det man kan kalle en bass boat. Ja. Ja. Det du har? Ja da. Jeg elsker, jeg må bare skyte inn en gang. Jeg har nemlig vært I USA og fisket fra en sånn bass boat, for jeg hadde så lyst til å fiske smallmouth bass, som jeg bare har lest om, liksom, som finnes der borte. Så vi leide oss en dag ut med en sånn, og det var en høyst spesialisert båt. Altså, den lav, og den var flat foran, og det var en teppebelagt. Ja, så jeg kunne stå på tepper, det var ikke snakk om å skli på noe vått båtdekk der, altså. Og fiske supereffektivt. Altså, det var jo så kult. Ja. Nei, det fantastisk, altså. Du, fryktelig, forresten veldig misunnelig der, med takk på bassfiske. Det en sånn liten drøm her. Men en bassbåt, og som du nevnte, Espen, det ligger litt I navnet av hvordan det brukes I USA primært, da. Det jo der denne båttympen kommer fra. Ja. Og karakteristisk, flat, brei, teppebelagt, som du nevnte. Ja. Det jo et stort pluss. Ja. Det litt sånn, at man bruker mye tid på å stå og fiske, da, det man gjør I disse båtene her. Men altså, båter I Norge I dag som har teppe, det jo noe jordete greier som ligger ute I middagsbukta, hvor du I høyden skal drikke et glass hvitvin. Ja. Det jo ikke snakk om å fiske fra de båtene, ikke sant? Nei. Så det litt atypisk. Det det, altså. Det det, veldig atypisk. Så det en sånn båt jeg har. Og egner seg egentlig godt... Det vi kan kalle spinnfiske, at du står og fisker aktivt og kaster fra en båt da, etter ulike grader. I 300 flatt, så er det ved dekket du står på som flatt da? Ja. Altså båten I seg selv og V-betten, vil jeg tro? Eller, ja, det også varierer litt da. Min har en ganske flat bunn, og det gjør at man kan komme seg inn på veldig grunt vann. Kan jo fiske inn på 30 centimeter, ikke sant? Yes. Og det muliggjør jo en del av spennende fiskeplasser. Mm. Spesielt inne på sånne grunne sivkledde viker og etter vårgjede for eksempel, eller abbor som oppe og jager på kvelden, eller sånne ting da. Så du kommer liksom, for snirkla deg inn I sånne grunne områder da. Men har du en stor nok motor bak deg at du kan frese over Tyrefjorden liksom, for du må jo på litt store vann skal du sjøsette en sånn båt, du kan ikke sette den på et kjern, ikke sant, for det jo ikke lov. Nei, da, det er riktig, det blir jo... Nei, for du har ikke lov med motorisert ferdsel på små vann. De skal være over, 5 kvadratkilometer? Eller 2 kvadratkilometer, ja. Nå det jo åpnet for at du kan søke om dispensasjon til å bruke elmotor. Ja, men det noe annet liksom, enn det du kommer med her, for det mulig du har elmotor på det, men jeg du har jo elmotor foran. I tillegg, ja. Nemlig motor foran og motor bak. Ja da, det en motor foran og en motor bak. Okay. Bakremotoren. Dorgemotor, eller? Ja, vi kan jo komme litt inn på det etterpå. Men ja, det sitter en ganske stor bensinmotor bak, det gjør jeg. Ja. En 115 hester. 115? På en 16 fot, så det... ja, men du kan jo, hvis det blir kjedelig med fiske, så kan du drive med vannski, da. Ja, absolutt. Så det veldig gøy. Hvor fort går den egentlig? Nei, du har aldri kjørt på full fart, da, men hvis du skulle gjort det? 43 knop, noe sånt da. 44 knop. Ok, det var kraftig. Det var kraftig. Litt av tanken her da, disse båtene brukes jo også en del I konkurransesammenheng, og da handler det jo om å komme først på fiskeplassen, ikke sant? Så det litt av bakgrunnen der. Ja. Arms race. Det var jo mer enn jeg trodde. Så det ligger noen tanker bak. Så gjerne en bassbåt,
flat, brei og stor motor. Egner jo seg egentlig dårlig utenfor Sørøya I Finnmark. Ja, det det på en måte ikke, ikke dens hjemmebane. Men så den rigget med, jeg går ut fra at dere, den kan være rigget til dorging også, eller den ikke dere helt tatt? Nei, disse båttypene ofte rigget til å stå og kaste. Og så okay. har du noen andre båter som gjerne har V-bunn, som du nevnte på, V-skrog, egner seg bedre I litt større farvann, litt mer bølger, type Mjøsa kanskje, Tyrefjorden og Trolling, og gjerne litt høyere holdt på å si, kanter på båten, og høyere fribord, riktig Espen, riktig, hvor du har mulighet til å montere disse stangholderne. Så på disse bassbåtene, så det mulig, men det ikke det de på en måte laget til. Ok, men, betyr det, men dere rigget med ekolodd og sånn? Ekolodd på, ja da. Hva mer? Ekolodd selvfølgelig, og så det jo litt variabelt hvor mange det da. Det har jo kanskje blitt et litt sånn usunt utstyrsfokus på den siden. Nå jo båter med både 3 og 4 skjermer, ja. Både foran og bak, gjerne ved konsolen. Mens du kjører så har du kanskje dybdekart som du kjører etter, både I forhold til å finne fiskeplasser, men også I forhold til sikkerhet, at ikke du dundrer rett opp I frittliggende grunne. Og også gjerne et bilde med et ekolodd, såkalt 2D-ekolodd, som ser rett ned. Det kanskje det folk forbinder med et sånn klassisk ekolodd. Ja. Foran, på veldig mange av disse sportsfiskebåtene, så finner vi en elmotor, som har flere veldig viktige funksjoner i fiskesammenheng. For det første så kan du bruke den som et anker, elektrisk anker. Mange av disse elmotorene har jo innebygd GPS, og det betyr at du kan... gjør det så enkelt at I stedet for å hive ut et tau med tanke på, så kan du trykke på en knapp, og så holder den motoren der på samme plassen mens du står og fisker. Da. Det må jo være utrolig effektivt med tanke på å fiske I forhold til drift I sjøen da, I hvert fall. Ja. Veldig riktig. Altså holde fiskeplassen liksom. Ja, dette har på en måte vært et sånt lite ferskvannsfenomen, men nå det veldig mange saltvann som har fått øynene opp for der. For det første, så det du nevnte med drift, kan styre hastigheten, men du kan også... anker opp på dyp på 500-600 meter uten å måtte sleppe ned et helsikkes langt tau med tungt anker. Det en fare for at harjefaktoren slår inn litt her, for jeg var nemlig og fisket sjøret ned på skjærgården I Tønsberg, så kommer inn en fyr som lurte på om det var greit om han og kompisen liksom slo seg ned på berget borta fra oss. Ja, visst, sa jeg liksom. Så hoppet han I land, og så hadde han en sånn fjernstyring på båten, så bare kjørte han båten ut 3 meter fra land og la han der. Og da hadde den ankret opp av seg selv 3 meter utenfor mens de satt og spiste lunsj, liksom. Jeg synes det var litt Mornby over den der. I grensen, litt Montebello. Ja, det var litt. Ja, jeg skal innrømme at jeg har gjort en, det var forresten I Fredrikstad sentrum, da. Det jo en del folk som titter når du kjører den ut med en fjernkontroll, og så ankrer den opp. Ja. Men det var veldig kjekt, da. Også, jeg har faktisk opplevd behov for det selv. Jeg jo litt redd når jeg ser sammenhengen her, da, men... jeg vet jo ikke om det lov til å feske etter torsk på Sørlandskysten, er det lov det? Jagder, ja. Ja, ok, da fesker jeg etter torsk på Sørlandskysten. og da tenker jeg at torsken, den står jo veldig langt ned. Jeg var ikke interessert til å få makrell å se. Jeg skulle ha torsk. Og... men så blæste og drev så fryktelig, vet du, at det var jo... jeg hadde egentlig problemer med å komme meg og holde meg langt nok ned. Ja. Men nå greide jeg å bruke motoren og greide å holde meg ned, og få den til å holde seg ned på båtene og greide faktisk å få opp en torsk også. Ja. Men det er jo ikke bare luksus egentlig, det høres jo superpraktisk ut, det utrolig mange formål. Ja, ja. Veldig praktisk, og nå nevnte jeg jo det med ankring, men den har jo også en annen veldig kjekk funksjon, og det jo at du kan, at denne elmotoren kan du kjøre med mens du står og kaster. Det betyr at du kan ha et bevegelig fiske også I båt. I stedet, altså vi kjenner jo det gjerne fra land, at vi står og kaster noen kast, og så beveger vi oss på en ny plass. Men hvis du vil fiske for eksempel en sivkant, eller rundt en grunne for eksempel, eller sånn, I stedet for å måtte ankre opp, kaste, dra opp ankeret, kjøre fram, slippe ankeret og begynne å kaste igjen, så kan du også kjøre, si en knop eller halvannen knop, mens du står og kaster. Og da får du også med fotpedal da, så du kan stå og styre motoren og gassen mens du står og kaster det ser jo litt corny ut men jeg synes det veldig kult ja, det synes jeg også høres kult ut ja. Men fra denne typen båter så fisker du forsøkt potensielt også som fluefisker da?
Ja. Ja, ja, det absolutt. Ja. Det kjempefint å stå og hive flue der, altså på det, et flatt dekk, ja. Med teppe, det ikke noe som henger seg opp snøret, kan du bare slippe rett ned, og det helt strøkent. Ja, ja. Mm. Helt suverent, det funker jo til veldig mange fiskemetoder, ikke sant? Ja. Ja, har du pimpet med noe mer utstyr da? Ja, det jo disse ekolodda og den elmotoren da, og så finnes det jo gjerne i disse båtene et hav av luker, det er forskjellige formål. Stort sett oppbevaring da, og så har du jo livewell, nå er jo ikke det lov å bruke lenger. Men det finnes gjerne i disse båtene fra fabrikk. De kommer jo fra USA. Og altså en brønn til å ha levende fisk. En brønn til å ha levende fisk, hvor du kan pumpe i vann og ha en sånn luftpumpe som går da. Så det finnes jo for de amerikanske som driver i konkurransesammenheng der, så er det jo vanlig å samle opp fisken, og så veier du det på slutten av dagen. Men så har du jo disse lukene da, gjerne dedikert til en luke som er litt avlang. Der har du gjerne stengene da, med sånne rør du kan tre inn i og sortere, og så har du andre store luker til slukbokser og ting til å henge kroker i, og det, ja. Det er spesialisert litt, for formålet, liksom, rett og slett. Ja, da, litt som en håndverker. Jeg skulle til å si litt som bilen din, jo, Inge, skulle jeg si. Ja. Ja. Her skuffer, og det å organisere, da. Det er jo det det går på. Ikke sant? Og så egner det seg veldig godt å sole seg på, da, har jeg funnet ut. Ja. Så det hender jeg, tar, på sommeren så er det deilig å ta en liten ryggstrekk. Ja. Du blir jo sliten av å stå oppreist og kaste hele dagen. Og da kan du bare stille ned motoren, så du belegger det, du. Ja. Men noe som kjennetegner de båtene er jo at dette er jo ikke noe båt som du har liggende i bøye ned på stranda og bruker. Denne er jo på tilhenger. Ja. Eller trailer, som det heter i den verden. Dette er en trailerbåt, ikke sant? Ja, riktig. Og det er jo litt av poenget med det, at du kan ha de poenger, og så kan du kjøre rundt land og strand, holdt på å si, enten på fisketur eller i konkurransesammenheng. Da. Så det blir, blir noen du har på hengeren å kjøre rundt med. Nå la du opp til en limerick her sånn, fordi at du sa liksom, ja, full av utstyr og tilhenger og alt dette her, og da kom det sannelig en nærget. Var det Sondre som la opp til det? Ja, det var det. Ja. En utstyrssugen dorgefiske fra Mølen åpnet bankkontoen helt uten nølen. Da koronaen slapp tak, han koblet båthengeren bak og dro på båtharihandel rett over kjølen. Ja. Du er så flink, Sven. Du hørte det. Det er godt. Imponert. Det må jeg si, altså. Er dere et miljø som driver på med det? Altså, har du frender som gjør akkurat det samme? Det som er så kult, da. Og gjerne, da snakker vi jo gjerne om gjedde- og abborfiske, kanskje, som har hatt en veldig oppsving i Norge de siste årene. I Sverige så har det på en måte vært populært i mange år. Men vi ser jo nå som et resultat av at svenskene pusher ut vanvittig bra YouTube-produksjoner og filmer, så er det jo unger borte i Bergen, vet du, som hiver etter å prøve dette fisket her. Ja. Og nå begynner det å bli et ganske stort og ungt miljø da, hvor da fiske og litt av dette båtkjøret er i fokus. Men det finnes det som er litt kult da, med dette miljøet, at det finnes, du har alt fra små og enkle prammer og aluminiumsbåter opp til de der verstingene. Men alle er inkludert, og det er jo ikke utstyret som er viktig her, ikke sant? Det er jo måten du fisker på, hvordan du tenker. Men det man kan gjøre også, som en del gjør, er å bygge om sånne små aluminiumsbåter da, til dette formålet. At de bygger da, et sånt flatt dekk hvor de kler på teppe og bygger luker og setter på ekolodd og rett og slett pimper den helt fra bånd. Og jeg har gjort det selv også, så det er kjempekult. Det som kreves da når du har en sånn trailerbåt, det er at du har et sted å sette den ut. Ja. Og dette er jo en sånn, hvordan gjør du det når du, hvis du har lyst til å dra på Tyrifjorden, hvordan forholder du deg til det? Jo, det skal jeg fortelle deg. Da går du til NJFF-appen, vet du. Altså, ubetalelig. I NJFF-appen så ligger altså en komplett oversikt over båteramper i hele landet, hvor du skal parkere, og en kort beskrivelse av rampa, bratt eller skrå, betong eller hva annet du måtte trenge å vite. Alt er lagt i rette for deg. Det er faktisk veldig fint du sier, Espen. Ja. Altså, før jeg begynte å jobbe her, så visste jeg jo faktisk ikke om at det fantes et sånt samlet kart hvor du kunne finne disse båtrampene, og det er et veldig bra verktøy, spesielt på innlandet, hvor slik informasjon gjerne finnes kun lokalt. Da. Og for å gjøre englevingene bak på ryggen her nå enda større, så kan jeg fortelle at det er ikke bare et kart over båtramper, men i samme kart er også merket av alle tilrettelagte fiskeplasser for handicappede, som vi også har vært med på å bygge opp et landsdekkende nettverk av. Alt tilgjengelig i NJDF-appen.
Du gjør mye bra i Norges jeger- og fiske. Ja, du trenger ikke se så overrasket ut. Nei, da, men dette er jo kjerneområdet vårt. Det. Vi skal jo gjøre fiske tilgjengelig for alle, og det da mener vi alle. Og hvis det noen som lurer på om de skal velge å gå inn i jeger- og fisk eller ikke, så kan vi anbefale å gå inn. Og apropos valg, Er vi på? Apropos. Er det oppspill? Ja. Det er oppspill, ja. Det kom helt naturlig her nå. Men nå er det er ett valg som dere må ta. Jeg aner faktisk ikke helt hvor dere vil land, men det er en interessant diskusjon bak det. Sondre, sist du var, så var du enig med dem før i deg hele tiden. Ja. I dag skal du få lov til å starte. takk. Og etter det, så kommer du, Espen. Ja. Så kommer du, Jo Inge. Ok. Spørsmålet er, kort og brutalt, svanejakt eller bøffeljakt? Oi. Det her er jo langt utenfor mitt felt, men jeg tar bøffel. Hvorfor det? Godt spørsmål. Ja. Svana er jo fredag i Norge, så... Ja, det skal vi komme inn på, men okay. det tillater noe. Jeg vil for så vidt bøffel også, bare for å starte. Ja. Helt sikkert, som sagt, det ikke mitt felt. Jeg tok en råsjans her. Ja. Nei, men ok, du gikk for bøffel. Espen? Jeg går for svane. Ja, det kan jeg tenke meg. Ja. Nei, altså, jeg tror, og jeg understreker, jeg tror, jeg vet ikke, men jeg tror at svane vil smake ganske godt. Ja. Vi har ikke noen tradisjon for det i Norge, men i Danmark så skjøt man sin julesvane i gamle dager. Så det her er, og det er klart, bestanden begynner å nærme seg at vi kunne ha diskutert det, men jeg tror ikke vi skal, jeg vet ikke helt annet. Skal lykke frem noe eller noe? Ja, nei da. Men i denne sammenhengen så tror jeg hadde valgt svane, ja. Du går først svane. Ja. Vær så god, Jo Inge Presjeberge. Nei, jeg hadde skutt med julesvane. Det kunne vært å skutte en bøffel også, men akkurat det tilfellet her, valgesval, julesvane. Må skutte de grå, de unge, de smaker best. Ja, du tror det. Ja. Jeg har vært på Island, jakte gås. Der var det jo tradisjon for å skutte seg julesvane. Og så meldte de seg, eller de skulle i hvert fall inn i EU den gangen, og da syntes de ikke noe om det, den der svaneskuttingen på Island. Nei. Så var jeg der på gåsjakt med noen amerikanere, og så kom det da, ikke gås, men det var jo svane forbi, og sånn, kablam, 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 kablam. Da en guiden likte ikke det noe særlig. If you can't tell the difference, don't shoot, don't shoot. Men da var det skuttet i grå da, altså unger, skuttet i produksjon. Ja. Hadde ikke hatt noe kvalitet med det. Hvorfor ikke jakt på svane, Jo Inge? Nej, det er jo litt vår panda, eller det er slikere symbolarter. Knoppsvane kunne vi hatt. For bestand, er bestand sterkt nok? Sannsynligvis så kunne man, ut fra et rent bestandshensyn, kanskje ha hatt en forsiktig beskattning, men... Vi kunne jakte svane unger da, altså produksjon. Altså, jakta i Norge står på to bein. Det skal være bærekraftig i forhold til bestanden, og så skal det være en tradisjon. Og den tradisjonen har vi ikke, sånn at... Så går det litt tilbake til, så har vi nok etter en del svaner i Norge, men det er i hvert fall ikke moderne. Hva før jaktloven 1899 dette, Jo Inge? Helsemann jeg hørte om, så han synes tranere var litt senete. Liksom, altså, vet han det. Var en gamling, da. Men ja. Jakt i svaneunger, altså produksjon, det hadde jo ikke gått an. Ja. Mm. Forresten, hvordan er det med sjøfugljakt fra de båtene vi har vært inn på nå, Sondre? Har du tenkt, er det noen som bruker til det? Nei, ikke som jeg kjenner til. Nei? Der er det kun fiske, altså. Altså det, han og, er det lov? Han og fjær. Nei, bra, det er ikke, bra at du ikke gjør det da, for Espen, vær så god. Nei, altså du har jo ikke lov til å jakte fra en båt med eller riktig, en motor, da. Sånn at det hadde ikke vært akkurat. Ikke med en liten elmotor som holder deg ro, eller? Nei, altså du har ikke lov til å ha den der motoren montert på båten, altså må du ta den der 138 hesteren, eller hva det var, det tror jeg ikke var. Litt tungt. Ja, nei, så det... Jeg skjøter 43 grader. Men altså i dag så har jo alle båter svære motorer, så sjøfuglejegere, de må jo kjøre og forankre og gå i land og jakte fra land. Det er sånn det er. Ja. Så det er ikke aktuelt. Jeg har vel sine årsaker. Er det andre type båter som går an å pimpe opp litt? Ja, du var jo inne på det i starten, altså type båter, kajak, kano, bellybåter, pontongbåter, altså... Her finnes det folk som putter på alskens mulig elektronikk og dippedungser for å gjøre fiske effektivt, altså. Jeg kan gå inn på det jeg har kjøpt meg selv med kajak. Ja, ikke sant? Hvordan remedier og ting kan man pimpe opp den med? Så jeg skal bli kajakkongen oppe i Lierne. Og veldig kult at du nevnte kajak, for det er skikkelig vind nå, altså blant fiskere. For det første,
betydelig rimeligere enn å kjøpe seg en svær fiskebåt. Og for du nevnte ikke prisen, men det kan du kanskje ta litt etterpå. Ja, ikke ødelegg nå. Nei, det kan jo være dyrt nok. Ja, vi kan ta noen eksempler på det. Det går helt fint. Vi kan ta det etterpå. Men det er i hvert fall rimelig. Du kan faktisk ha en del av de på taket. Da slipper du båthenger, ikke sant? Også, da veier en typisk fiskekajak 30. Ja, hvis du skal ha en sånn passelig utstyrt i sånn rundt 13-14 fot kanskje, litt bredere sit-on-top-kajak er det ofte snakk om da, hvor du sitter liksom, du sitter stødig. Ikke ned i kajaken, ja. Men du sitter oppå, okay. Og så har du gjerne litt mer luker og muligheter til å bevege deg rundt da. Mm. Og en del av disse kajakene kan du faktisk stå og kaste i. Åja, jeg er så stødig. Ja. Mm. Oi. Faktisk. Mm. Det er ikke at man skal utfordre alt for mye, men det går an. Nei. Og så er det jo verdt å nevne at jeg har faktisk tatt verdensrekord på håkjæring fra kajak i Norge. Det er spesielt. Ok. Håkjæring i kajak. Jeg var litt bekymret, men det ligger på YouTube. Det ser ganske brutalt ut. Men jeg synes, det er mer imponerende. Altså, håkjæring, det har vi snakket om før, den heter jo på latin somnus. Dette er jo en litt treig og søvnig hajart som ruller seg rundt der nede. Den er tom, selvfølgelig, og svær. Men ikke noe sånn utfordring sånn sett. Men jeg har sett folk som fisker kveite fra kajak. Ja. Og da snakker vi. Da snakker vi om å bli dratt rundt Hinnøya, altså, for å ha fått snudd det. Ja, riktig, Espen. Og i utlandet så fisker de jo blue marlin og sverdfisker og haier med fra kajak, ikke sant? De blir tauet kilometervis. Men tilbake til kajak. Det finnes jo litt forskjellige måter å pimpe opp. Du har jo stangholdere kanskje aller først. Kajak egner seg jo egentlig veldig godt å dorge. Både på transport hvis du er på flerdagers tur, eller bare for å padle seg mellom fiskeplassen. Da. I tillegg til det at det går an å sitte og kaste. Og så har du jo selvfølgelig ekolodd da. Som har blitt fast inventar i mange av både båter og kajaker de siste årene. Hvor effektivt er det, ekolodd? Veldig effektivt, hvis du vet hvordan det kan brukes. Ja. Det er jo en rekke funksjoner, og det krever litt trening, men med ekolodd så lærer du enormt mye. Ikke bare at du ser fisken og kan fange den direkte, men du lærer veldig mye om hvor oppholder fisken seg, til ulike tider av både dagen og året, hvordan reagerer de på det du presenterer for dem, og ja, så ser du jo selvfølgelig fiskedyp og temperatur, da, som er veldig viktig i fiskesammenheng. Får du også beskjed om hvilken type fisk det er? Altså greier ekolodet å forstå det? Nei, det gjør den ikke, så det må du tolke selv. Okay. Mm. Men der ligger jo litt i det med at det er mulighet for å mestre det ganske mye, da. Og da kan du begynne å se arter og størrelse og litt sånne ting. Men litt kunstig intelligens, så er det... Kan jo skje. Ja, kanskje en gang i blant. Ja, men du kan jo bruke din egen intelligens også. Ja, det er sånn som du... Minste motstandsvev, vet du. Det er det som skaper menneskelig utvikling. Og nå er jo på en måte det skiktet i ekolodd-modeller og merker såpass stort at nå får du jo kjempebra ekolodd et par tusenlapper. Ah, ja. Så du trenger ikke lenger å investere mangfoldige tusen for å få et bra ekolodd. Mm. Så der finnes det veldig mye bra, altså for de som har lyst til å utforske det. Noen av doktorene som har prøvd fiske fra kajak eller kano er sikkert også aktuelt her da. Jeg har jo en helt spesialisert fiskekano og har hatt det i mange år, men jeg beveger meg litt andre veien enn Sondre. Altså, det er jo en ego-kano, altså det er en enmannskano. Jeg sitter midt i kanoen og jeg bruker en kajakåre, en dobbelt åre i den kanoen. Så den er jo til synlig at den er nærmest som en kajak, bare at den er åpen som en kano, som betyr at jeg kan frakte med meg lavvo, telt og alt det jeg vil ha med en sekk og sånn helt åpent i den. Det synes jeg er en veldig fordel. Jeg bruker den ikke til å fiske fra, men jeg bruker den til å komme meg ut på fiskeplassene. Altså jeg drar den med meg på en kanotralle inn i marka, bak på elsykkelen min, jeg har en egen tralle, så jeg sykler liksom en mil inn i marka på no time. Ja, kjempesmart altså. Og drar jo da inn, og så sjøsetter jeg denne på det vannet jeg skal være, og så padler jeg ut på små skjær og holmer og odder, ikke sant? Hele vannet blir jo tilgjengelig med en gang. Og fordelen med denne kanoen er at dette er en amerikansk modell som heter Benono, som er veldig sånn kvalitetskano, men også veldig lett. Så den veier 14 kilo. Den veier ikke 30. Det betyr at jeg kan med enkelhet løfte den opp på taket på bilen og snappe den fast og dra den med meg og bære den ned til vannet hvis jeg trenger. Så den er spesialisert for akkurat mitt fiske da. Mm. Og den var rigget med, bare for å nevne den, da jeg kjøpte den. Jeg kjøpte den av en kar i Rena, en elv her på Østlandet som det fiskes mye fra kano i. Og den var rigget med anker eller dregg foran og bak.
och ett tausystem som gjorde att jag satt mitt du sitter mitt i kanon och så bara släpper du ut ett söcke som egentligen var en gammal ölbox fylld med bly som bara lägger sig på botten, ikke sant? Och så har du dreggat upp och så kan du ligga du driver neröver, ser en fisk där står en öre till vaker. Så släpper jag ut dreggen bak och så blir jag liggande liksom i älvas riktning och kan fiske på den öretna. Så det är specialiserat för fiske, det finns många varianter av detta. Ja. Men jägerkongen på Solør, i Solør. I Solør. Mm-hmm. Har du fisket noe særlig fra båt? Fra båt? Jeg fisker enormt mye fra båt, ja. Men ikke kajak og kano. Har du fisket fra en pimpa båt? Nei. Jeg har prøvd det da, men jeg har ikke det selv. Det har jeg ikke, for jeg drev vurdert om jeg skal kjøpe, når jeg blir stor, har jeg tenkt å kjøpe det. Ja. Og det har jeg sett på, for det noen I kompisgjengen som har slike flatbettende båter da. Ja. Og det har jeg funnet at det passer mitt fiske ganske bra. Så det har jeg tenkt på. Så når jeg blir stor skal jeg ha med det. Ja. Jeg har holdt på og gikk på en I sommer faktisk, for like dere Corona Times og, eller ja. En som hadde kjøpt båt og så ikke hatt fiskemenn da, og så syntes han ikke fikk fiske nok, og så kunne sølge den, men da ble det litt for sen. Ja. Men det var en type pimpe med flatbetten, ekolod og elmotor fremme da. Ja, for hvis du ikke skal pimpe den selv, så går det kanskje an å søke litt på Finn da, eller? Det gjør det, og nå, altså det her har jo vært stort I Sverige og ellers av Skandinavia I mange år, så der finnes det jo et godt brukt marked også. Som Limericken sa, dro over kjølen. Ja, og det veldig mange faktisk fra Norge som importerer båter, spesielt fra Sverige, men også fra USA og andre land da. Men nå begynner det faktisk å bli litt sånn brukt marked for det I Norge, så hvis man ikke har lyst til å hive seg på noe splitter nytt, så finnes det ofte bra muligheter brukt også, altså på Finn for eksempel. Mm-hmm. Da muligheten for å spare noen kroner ganske stor. Det synes jeg egentlig var en grei landing for denne utgaven. Det jeg synes det var veldig spennende å høre om ting som jeg trengte at nesten ikke visste at det eksistert I Norge, vel å merke. Mm. For jeg har sett denne typen båter mye på film, og kanskje fra Australia og USA, men aldri liksom hørte om det miljøet I Norge. Og det hørtes veldig spennende ut, og det var utrolig praktisk utstyr som gjør at fisket blir enda mer spennende og mer målrettet. Så det var veldig artig å få et innblikk I det. Ja. Vi kan jo selvfølgelig ikke gå ut av denne podcasten uten en liten hot or not. Før det, kjære lytter, hvis du fortsatt kjenner til noen som ikke har forelsket seg I jakt- og fiskebåten, så kan du sende dem et lite kjærlighetsbrev og lokke dem inn. Vi har plass, fortsatt litt av en plass til enda flere lytter her nå. Med de ord, så skal vi over til hot or not. Du klar? Ja. Veldig. Vil dere rekke for det? Ja. Espen, Jo Inge, Sondre. Mm. Bandet Motorhead, hot or not? Not hot. Not. Det var hot på Jo Inge, not på de to andre. TV-programmet Førstegangstjenesten, hot or not? Ja, hot. Hot. Veldig hot. Ja. TV-programmet Kompani Lauritsen, hot or not? Not. Not. Hot. Ja, hot på sånne. Helt enig. Jeg var veldig overrasket. Interessant. Nei da, dere skal få lov til å mene det. Stå for meningen av noen skutter. Bilmerke Ferrari. Hot or not? Ja, det hot. Hot. Not. Ja, interessant. Det ikke noe fiskebil, vet du. Nei, det vanskelig å få med seg utstyret. Stasje. Haifiske. Hot or not? Ja, det hot. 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 Hot på alle sammen. Filmen Mad Max, hot or not? Not. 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 Og til slutt, låta av Åge Aleksandersen, Landeplagen, Leva livet, hot or not? Not. Hot. Yes, yes, yes! Not. Oh, det var hot på alle sammen. Tusen takk for følget, og hjertelig velkommen tilbake neste fredag.